Hva er egentlig problemet med å være på sosiale medier før man er 13 år? Altså, det er en bra måte å chatte eller avtale en time med kompiser på, og man kan dele morsomme ting. Så hva er egentlig det verste som kan skje? Er det at kriminelle folk finner ting om meg på internett så mye lettere for dem å gjøre noe ulovlig? Altså, hva er sannsynligheten for å bli kidnappet, liksom? Noen ting er jo bare privat, selvfølgelig. Flaut må alle mulige folk få tilgang til. Og så er det kanskje ikke alle som synes det er greit at ting du søker på nett brukes til å sende deg reklame. Det er kanskje derfor det ikke er lov å dele informasjon om seg selv på nett før man er fylt 13 år, uten at foreldrene dine har godkjent det. Ja, og strengt tatt er det ikke alle under 13 år som er voksen nok til å vite sitt eget beste på nett. Det er derfor foreldrene dine må si ja, eller samtykke da, som det heter, til at du kan opprette en profil eller dele informasjon om deg selv på nett. Men i stedet for å bli forbannet og klage over at det er urettferdig, kan det jo heller være lurt å snakke med foreldrene dine på vise at du er ansvarlig nok til å få lov. Ja, læreren vår har bedt alle i klassen om å tenke ut et godt triks på hvordan man kan være smart på sosiale medier. Heila. Ja, og nå begynner timen, så jeg er nesten sikker. Og så slår vi på lommelyktfunksjon og legger en sirkel her fremme ved smartboardet. Ja! Hvem vil begynne? Bare aksepterer venneforespørsler fra folk man vet hvem er. Ja, bra. Ja! Lære deg hva personverninnstillinger handler om. Ja, veldig bra. Begynne med lukket profil for å skjønne hva som skjer, men det man deler det sånn. Bra. Ja! Å, vent litt. Jeg hadde det, men jeg husker ikke hva jeg skulle si nå. Skru av GPS. Det er mange apper som har på deg automatisk, så du kan se hvor du er, og til og med lage et kart over hvor du har vært den. Ikke dele passord. Heller skriv ned på papir og legg det ut trikset. Veldig bra. Hvem er neste? Dette her var rett og slett premieren på Du bestemmer sin nye film. Så dere er de første som får anledning til å se den. Og Du bestemmer er en... Ja, jeg synes egentlig det har vært en applaus. Absolutt. Du bestemmer er en nettressurs, eller et undervisningsopplegg kan man kanskje kalle det også, som har som mål å gjøre barn og unge til trygge og ansvarlige brukere. På dubestemmer.no så ligger det mange fagtekster, det ligger mange gode filmsnutter og undervisningsopplegg som det er mulig å ta i bruk. Og alt dette ligger altså gratis på deres nettsider, og der er det tilpasset både barn og unge, men også voksne. Så dette er en side som jeg anbefaler alle å gå inn og orientere seg litt på. Vi skal videre, og en av mine personlige kjepphester er at vi voksne, vi synser veldig ofte veldig mye. Vi, særlig om barn og unge, som vi jo liker å være eksperter på, til en viss grad så er vi det jo også kanskje, i kraft av å ha vært barn selv, og mange av oss har jo også etter hvert blitt foreldre. Noen ganger så er det kvalifisert synsing, men slettes ikke alltid. Og det synes jeg at jeg får ofte tilbakemeldinger om fra unge som jeg møter når jeg reiser rundt. Og derfor så har jeg personlig gledet meg ekstra til akkurat denne sekvensen her, som jeg skulle ønske også var mye lenger, hvis jeg skal være helt ærlig. For nå skal vi faktisk møte de det gjelder. Nå skal vi få tre unge mennesker opp på scenen som har mye viktig på hjernen. Og jeg vil, på hjernen faktisk, sikkert det også, men på hjertet. Så nå ønsker jeg at dere skal ta varmt imot Petter Hessen Finholt, Ella Fyn og Lisa Klem Brandt, som er Kors Balesens ungdomseksperter. Vær så god.
bytter ikke. Åh, der ja. Ja. Åh, ja, ok. Ja. Hei, vi da ungdom som skal snakke om ungdom på sosiale medier. Jeg heter Ella Finn og 14 år. Jeg heter Lisa Klembrandt og jeg 16 år. Og jeg heter Petter Elsen Finholt og 15 år. Og vi kommer da fra ekspertpanelet i Korsbarhusen. Ja, jeg fikk da Facebook i 4. klasse fordi jeg flyttet til USA. Og dette var da bare for familie. Ikke venner eller ingen av vennene mine hadde Facebook da. Men ja, så jeg holdt kontakten med familien min. Ja, jeg fikk Snapchat i 10. klasse. Nei. Når jeg var 10 år. For å holde kontakt med familie som bodde andre steder i landet. Og så fikk jeg Instagram da jeg var 11, og så var Facebook da jeg var 13. Og jeg fikk Instagram da jeg var 11 år gammel. Og Snapchat da jeg var 12, og Facebook da jeg var 13. Ja, hvordan overlever du uten sosiale medier? Teknisk sett er det mulig, men du går glipp av veldig mye. Ja, altså, du kan også overleve og bli spitt av en hai, men det er ikke noe som anbefales. Og det er litt sånn med sosiale medier, i hvert fall oppfattes det sånn da. Alle bursdager blir invitert til på sosiale medier. Alle eventer, og vi er jo litt sånn opptatt av organisasjoner og kors på halsen og sånn. Alt blir invitert til på Facebook, og det er ikke noe vi mener, dette er fakta. Dette er da et eksempel på hvor lett det er å fake alderen sin på sosiale medier. Det her er ikke akkurat et sosialt medie, det her er en nettside du bestiller snus og røyk. Men det eneste du trenger å gjøre er å trykke på «Jeg bekrefter at jeg har fylt 18 år», og litt det samme er det på sosiale medier. Du trenger bare å scrolle ned et par år på alderen din, og så er du plutselig 13 år gammel. Ja, og vi leser jo ikke personvern, og vi agreer alltid til cookies. Tror du vi kan cookies? Ja, nå skal jeg snakke litt om de positive, men også negative sidene med sosiale medier. Noe av det positive er at du holder kontakt med folk som bor langt unna. Ja, det er så lett å spre informasjon, som jeg sa i sted, så inviteres alle bursdager til, ja, de inviteres til bursdager på sosiale medier. Og dette er jo, det er lett å på en måte gå glipp av noe da, hvis du ikke er på sosiale medier. Og det er jo der man snakker med venner utenfor skolen og andre aktiviteter. Det er så mye negativt. For eksempel det med utestenging. Det er veldig lett å utestenge. Ingen legger merke til det. Jeg kan lage en chat med meg og Petter uten at Lisa med, og Lisa vil ikke legge merke til det. Ikke at jeg gjør det, det skjer ikke. Det er så mye lettere å mobbe. Sånn, jeg kan skrive stygge kommentarer på Snapchat. Ikke at jeg gjør det, altså. Og så er det borte etter 3 sekunder, men det treffer jo fortsatt ungdommen like sterkt. Ja. Og så er det mye kroppspress på sosiale medier. Plutselig kommer det opp i feeden din et bilde av en modell som er supertynn. Og du føler deg kanskje feit i forhold til den som kommer opp. Ja, det er veldig lett å spre bilder. Så hvis du publiserer et bilde feil, så kan det bare gå 5 minutter, og så er det spredt over hele Norge. Ja, og det med kroppspress er litt viktig i ung alder også, at det er jo yngre og yngre folk som kommer på sosiale medier, og kroppspresset er der uansett om du vil det eller ikke, for det er ikke bare de du følger som kommer opp. Det er jo også, for eksempel på Explore på Snapchat, så kan det komme opp fitness-sider, derfor er jeg opp hele tiden, jeg er ikke interessert i det i det hele tatt. Ja, det er jo sånn for 10-åringer også. Ja, nå har vi litt råd til hva foreldrene kan gjøre og ikke gjøre med, når det gjelder barn på sosiale medier. Det du skal gjøre er at du skal vurdere om barnet ditt kan ta ansvar før du lar barnet ditt slippe løs på sosiale medier. Nå er det veldig forskjell på en 10-åring og en 13-åring. En 10-åring kan være veldig moden i hodet og klar til å få inn sosiale medier, selv om det ikke er lov. Men de kan likevel være veldig umodne. Ja, og så er det veldig viktig å forstå barnet sitt behov. Sånn, du har ikke lyst på sosiale medier hvis ingen du kjenner har det. Sånn, jeg fikk Facebook på grunn av familien min hadde det. Og når jeg fikk Snapchat, så hadde jeg lyst på det på grunn av vennene mine var der. Jeg hadde ikke lyst til å loke rundt og spille Snapchat-spill alene. Og det tror jeg mange voksne også forstår da. Ja, så er det viktig å snakke med barna, fordi at man følger gjerne regler lettere hvis du har vært med å utvikle
reglene enn hvis en forelder sier at nei, du får ikke lov. Og så må du stole på ungen din. Når ungen din bikker over en viss alder, så er det helt naturlig at ungen kommer til å få seg sosiale medier, selv om du sier nei, eller er på sosiale medier, og du sier ja. Men du må stole på dem. Du må stole på at de faktisk kan ta ansvaret. Men da igjen er det viktig at du snakker med dem om det, det kreves å være på sosiale medier, både det fordeler og ulemper. Ja, ikke ta kontroll over barnet ditt. Jeg har rett på privatliv. Det har jeg her også. Hvis jeg snakker med en venninne da, om noe, eller hun sender meg en melding om noe som skjedde med en gutt, så er det ikke sikkert hun, venninnen min, har så lyst til at mamma skal lese den meldingen om Petter som holder på med Lisa. Ikke sant? Ja, det må dere forstå. Ikke kjeft på barnet ditt. Om barnet ditt enten har skaffet seg sosiale medier før det har gitt lov, eller har gjort noe dumt på sosiale medier, så skal du ikke kjefte på barnet ditt. Det gjør at barnet vil føle seg dårlig, og vi får dårlig samvittighet, og det er ikke helt det du har lyst til å oppnå. Ja, og ikke holde igjen på noe som ingen andre holder igjen på. Så hvis alle i 5. klasse har fått seg Snapchat, så ikke holde igjen på at barnet ikke får Snapchat. For da fører det til utestenging av barnet på en måte, når folk sitter og snakker om ting som har skjedd på sosiale medier, og den ikke er der. Ja, det er litt sånn som når dere var unge og dro på kiosken, nærkiosken, og noen fikk lov til det når de var 10, og andre fikk ikke lov til det før de var 13. Det er dritskift å være den som ikke får lov til det før man er 13. Viktigst av alt, ikke tro at du har bedre sosiale antenner enn barnet ditt. Det har dere ikke. Det er fakta. Vi kan gå tilbake igjen sånn at dere ser en ekstra gang. Dere har ikke bedre sosiale antenner enn oss. Det er fakta, og særlig sånn på Facebook. Selv om vi ikke er så mye på Facebook, så kan vi det litt bedre enn dere. Vi har også noen råd til myndighetene. Og det første punktet her om realistiske aldersgrenser, det er kanskje ikke så lett å få til med tanke på personvern. Men da må dere gjøre det vanskeligere, og at ungdommer kan fake alderen sin for å komme seg inn på sosiale medier. Og vi mener også at undervisning om sosiale medier må inn i skolen tidlig. På samme måte som man lærer om seksualundervisning, så må man også lære om hvordan man skal oppføre seg på sosiale medier. Ja, og tydeligere retningslinjer. Som vi sa i sted, vi agreeer alltid til cookies. Hvem vil ikke ha cookies? Men vi skjønner jo ikke på en måte hva det vil si å si ja til at de kan bruke vår informasjon og si ja til at de kan vite posisjonen vår. Jeg tror ikke vi forstår helt konsekvensen av det, i hvert fall ikke de fleste. Og dette er jo litt sånn, kommer inn i det med undervisning også, at det må inn i undervisningen. Og vi kommer da fra Kors på halsen. Tusen takk for oss. Dere skal få med dere en liten slags godtepose, dere også. Takk. Men jeg må bare si at jeg synes dette var alt for kort, selv om dere ikke hadde fått lenger tid heller, da, og var kjempeflinke og holdt tida. Tusen takk. Så tenker jeg at Inga... Her har du jo liksom svaret, da. Vi trenger ikke å tenke så mye. Vi har egentlig fått det på trykk allerede. Nei, nå er vi nesten i mål, men tusen takk for deres viktige bidrag, altså. En applaus til dere. Det er sånn at vi som har vært med å arrangere konferanser om barns digitale liv, spesielt gjennom flere år, vi har jo erfaring med at det kan være litt vanskelig å få tjenesteleverandørene med på denne type arrangementer. Men Facebook er et hederlig unntak, og derfor er det en veldig stor glede for oss at Janne Elvelid har sagt ja på vegne av Facebook til å komme hit i dag og snakke om barns digitale trygghet og sikkerhet, fordi det er noe som Facebook tar på aller største alvor. Så vær så god, Janne. Vi gleder oss til å høre deg. Takk så mye. Det där var inte min, tror jag. Går jag åt fel håll nu? Nej, det var inte rätt håll. Så, det här med att få tekniken att funka brukar alltid vara en utmaning. Jag snackar svenska som ni hör. Jag jobbar som public policy manager här på Facebooks Oslo-kontor från årsskiftet. Så jag är nybliven Oslo-bo
halvt som halvt, åker hem mycket till Sverige fortfarande, men spenderar med större delen av min tid här nu. Tack så hemskt mycket för att ni har bjudit in mig och kommit och prata om det här ämnet. Det har varit fantastiskt bra presentationer så här långt, inte minst den sista såklart. Vi kan ju ibland tendera att prata om de här frågorna, prata om ungdomar istället för med ungdomar. Så jättebra att ni, en eloge till att ni har fångat upp det. Ja, som sagt, Janne Elvelid heter jag. Normalt när jag skickar mejl och säger hej, Janne heter jag, då får jag, när jag sen kommer att träffa folk så blir de så här, va? Jag trodde du var en kvinna. Det händer både här och i Danmark, så det har varit, medan i Sverige och Finland så är det helt annorlunda. Jag började för ungefär 2 år sedan på Facebook i Stockholm och jobbade med frågor om public policy på Stockholmskontoret. Då över hela Norden, faktiskt även här i Norge lite grann. Då var jag ensam ett tag. Idag är vi 3 personer. Vi har anställt Marianne som normalt är den som jobbar på Oslo-kontoret med public policy. Hon är hemma under det här året och ska få barn. Så, jag ska också ägna mig åt området trygghet på nätet med ett fokus på unga. Men jag tänkte ändå att jag ska kort beröra en par andra frågor. Jag tycker det är svårt för mig att gå ut idag och prata om Facebook utan att ändå adressera våra 4 huvudsakliga, skulle jag säga, områden där vi har utmaningar. Som ni alla vet så har vi en par år bakom oss som har varit ganska smärtsamma på många vis. Vi har en rad utmaningar och incidenter bakom oss som vi har jobbat hårt med, som vi börja närma oss lösningar på flera av dem. Det kommer säkerligen komma fler som vi inte känner till än idag. Men såklart under något som har varit under förra året när det gäller dataskydd och privacy. Inte minst med händelsen kring Cambridge Analytica. Men långt innan det så har dataskydd eller personvärn varit en fråga. En stor utmaning för oss såklart med tanke på hur mycket persondata vi hanterar som företag. Det som hände efter det amerikanska presidentvalet var, som kom upp på agendan som en ännu större punkt just då i alla fall, var såklart frågor om val och utländsk påverkan i valfrågor. Det här, jag jobbar faktiskt här i Norge då med det norska valet 2017 och det var faktiskt samma vecka som valet var här som vi gick ut och, som Facebook gick ut och presenterade att vi hade hittat den här ryska verksamheten som försökte påverka det amerikanska presidentvalet. Ni får språkmässigt här prata svenska och slides på engelska. Det kommer någon norsk och lite svensk. Ni får ursäkta språk. Jag hoppas det går bra ändå. Säg till om det är otydligt, om jag ska prata saktare eller tydligare. Tredje området som vi jobbar hårt med under senaste tiden är newsfeed. Och där är det mycket kopplat till, också relaterat till val, men det handlar väldigt mycket om att identifiera falska nyheter, spam, sånt innehåll som användare inte vill se. Det handlar om att skapa en newsfeed och en upplevelse, få innehåll för användarna som är relevant för dem och kunna få. Och där har vi skiftat en del under förra året för att gå tillbaka mer till att Facebook ska handla om det som det ursprungligen byggdes för, att handla om vänner och familj i stor utsträckning. Så det har vi gjort stora förändringar på. Vi håller också på att jobba väldigt mycket med att försöka utbilda våra användare och omvärlden i hur fungerar newsfeed. Vad är det som händer? Vad är det som påverkar att man ser det man ser? Och så där, för att folk ska förstå hur algoritmerna bakom styrs. Och sen såklart det sista området som jag ska prata lite mer om idag, om jag inte babbla bort tiden här nu. Jag hoppas jag får varningar när jag börjar gå för långt. Det är safety. Vi har pratat mycket om barn och ungas användning. Under många år innan jag började på Facebook, ja, närmast kom jag från EU-kommissionen, men innan det så jobbade jag och drev ett forskningsinstitut i Sverige och drev en undersökning som heter Svenskarna och internet i många år. Och den handlar om, vi tittar på hur befolkningen använder internet. Mycket som unga medier det här finns som medietillsynet gör. Men det vi började göra för många år sedan var att vi började fråga föräldrar om deras barns internetanvändning. Och så blev det sådana rubriker som att hälften av 2-åringarna har börjat använda internet. Och det var ju sensationella rubriker såklart. Och till och med så pass att folk blev upprörda och förbannade lite grann. Folk ringde till mig och sa, men det är klart inte en 2-åring. De kan inte skriva, de kan inte läsa. Och nej visst, det var ju inte det de gjorde, men det de gjorde var ju såklart att man tittade på video, man
spelade olika spel, enklare spel så där på internet. Något som förvånade mig när man tittar på förra årets resultat nu, det var att man också har ser att till och med tvååringarna skapar eget innehåll. Jag har inte tittat djupare på det där, men det var en fascinerande rubrik som jag såg i alla fall. Enligt den här studien så gör de det också. Och det jag såg bara häromdagen var att utöver att konsumera film och spel så såg jag att här var en tvååring, lilla Lennox, 2 år, som faktiskt hade lyckats beställt hemkörning av pizza och till hela familjen, vad jag förstod. Jag har inte mer än sådär kvar. Ja, det är bra. Så vad är poängen med det här? Jo, jag tror att det här med åldersgränser, det är en fråga som vi måste beröra. Jag ska komma in lite kort på våra. Men de här tvååringarna har ju inte gjort sina egna val. Det är såklart deras föräldrar som har valt åt dem att de ska börja använda internet. Det är någon form av användning som kommer igång redan i den åldern i familjerna. Som jag tror är viktigt att ha med sig. Så ser verkligheten ut. Apropå vem som väljer och vem som styr och sätter gränserna. När vi jobbar med trygghet på Facebook så har vi fem områden som vi brukar utgå ifrån. Vi har våra regler och policies. Som det är våra community standards om vad man får posta, hur man får uttrycka sig på nätet. Det är våra regler om att man måste vara 13 år för att använda våra tjänster. Både när det gäller Instagram och Facebook. Vi såg siffror tidigare på att efterleva de reglerna. Det fungerar inte perfekt. Det går att gå runt dem. Men det finns en rad funktioner som faktiskt försvårar det. Vi har en rad verktyg för att underlätta för folk att rapportera, att få utbildningsmaterial och så vidare. Vi har ett ganska omfattande idag hjälpcenter som syftar till att utbilda föräldrar, tonåringar och barn direkt, lärare om så kan hitta material och så vidare. Och sen slutligen partnerskap och feedback. Vi berörs av så otroligt många områden som företag att vi kan inte själva vara experter på alla de här områdena. Vi kan inte ha expertis på självskadebeteenden, mobbing för barn, ätstörningar och så vidare. Vi måste jobba tillsammans med organisationer som har expertis på de här områdena, som kan hjälpa oss att bli bättre och förstå dem. Så det är otroligt viktigt för oss så att vi kan få feedback på det där. Jag tänker kort beröra bara åldersgränserna med tanke på temat för dagen. Det finns som sagt olika åldersgränser på Facebook. Vi har en 13-årsgräns för när man får använda tjänsten. Det finns en del funktioner som försvårar att fuska sig igenom de systemen. De är inte perfekta, det vet vi. Men där finns det en balansgång hur långt man ska gå för att sätta upp system som faktiskt skulle vara perfekta kontra vad som är rimligt när det gäller att samla in ny persondata för att faktiskt kunna efterleva de här. Vi har, som det står här, content warnings. Om ett material på Facebook har inte direkt bryter mot reglerna. Allt som bryter mot våra regler, det tar vi ner. Men om materialet på Facebook faktiskt är på gränsen att bryta mot reglerna, då kan det tas bort för barn under 18 år. Vi har en del funktioner som är dedikerade till 14-årsgränsen. Medan vuxna får en varning på det så att man inte får upp det automatiskt i sin newsfeed utan man kan få en varning. Här kan det vara våldsamt innehåll och så måste man aktivt klicka för att se det i sånt fall. Det där försvinner helt om man är under 18. Och sen så har vi såklart med anledning av personvärnsförordningen i vissa länder, här i Norge är det 13, men i vissa andra länder så har vi då där barn måste inhämta sina föräldrars samtycke för en del behandling av persondata i de länder som har kanske satt gränsen till 16 eller 14. Det varierar runt om i Europa var man har satt den här gränsen. Och då har vi en funktion för där barnen måste inhämta sina föräldrars samtycke i de fallen. Och får man inte det, då får man en begränsad version av Facebook och Instagram som använder sig av mindre persondata. Jag tror jag tar och avslutar med, som sagt, vi har pratat en del om ett område som jag tycker är viktigt. Jag tror inte det är hela lösningen, men jag tror det är en väldigt viktig pusselbit. Det är såklart kunskap och
om de här olika funktionerna så att man kan förstå hur allting funkar. Vi har en del funktioner där vi har jobbat mycket med att förenkla hur vi kommunicerar våra regler, hur vi kommunicerar våra funktioner ut till våra användare. För vi är också fullt medvetna om att man inte alltid läser igenom hela användarvillkoren. Utan det här måste bli enklare och tydligare på ett bra sätt i vår kommunikation med användare. Avslutningsvis på temat kunskap. Vi har på facebook.com/safety har vi en rad olika utbildningsmaterial dedikerat till lite olika teman eller till olika grupper. Till exempel så har vi en speciell avdelning som handlar om att motverka mobbing som riktar sig både till föräldrar och barn och lärare. Vi har en dedikerad föräldraportal som är till för att vi ska bättre utbilda föräldrarna. I början på 2018 så lanserade vi en ny portal som riktar sig mer direkt till tonåringar för att man bättre ska förstå de här reglerna, trots att de kan vara krävande och omfattande ibland. Och slutligen så har vi också nu under hösten lanserat ett bibliotek som riktar sig mot lärare med en rad olika, som är översatt till en rad olika språk på en rad olika teman. Det är utvecklat tillsammans med Harvard, som lärare ska kunna använda i en klassrumssituation där man har, det finns prov och det finns övningar och det finns en lite föreläsningsmaterial och sådär. Så det är en del i det hela. Och de sista två områdena, jag går inte in så mycket på dem, som sagt att vi måste ha partnerskap med organisationer och vara närvarande i lokala dialoger, lyssna på organisationer som jobbar närmare de lokala marknaderna. Det är viktigt såklart när vi är ett globalt företag i verksamma eller har användare i 196 länder eller vad det är idag. Så. On time. Tusen takk, Janne. Vi er utrolig glad for at du kunne komme hit i dag og gi oss denne korte presentasjonen. Det er mange som ikke er klar over hva for en kilde til kunnskap Facebook også er, og hvor mye dere har utviklet, så jeg vil absolutt anbefale folk å gå inn og orientere seg. Det er ikke alt man trenger å finne opp selv. Precis. Og jeg blir kvar, så har ni noen frågor, så tveker jeg ikke å komme frem og prate. Veldig bra. Nå er det klart for dagens siste innleder, som skal gi oss ny innsikt i en studie om markedsføring og personvern og barn i sosiale medier. Og jeg gleder meg veldig til å høre mer om den litt sånn spenstige og samtidig bekymringsfulle sammenhengen som jeg aner at det kanskje kan være mellom følgende. Botox, alkohol, gambling og sosiale medier. Det høres voldsomt ut, men velkommen til deg, Thea Grav Rosenberg. Du er forsker ved det er veldig vanskelig å gjøre. Forbruksforskningsinstituttet. Prøv å si det mange ganger. Det er ikke mulig. Altså. Men velkommen. Bare si SIFO. SIFO, ja. Vær så god. Vi er Oslo Met. Tusen takk. Tusen takk for invitasjon. Jeg er veldig, veldig glad for å bli invitert til dette arrangementet. Fordi jeg skal i dag gi dere helt ferske funn fra en studie som vi nettopp har gjort på SIFO, som handler om markedsføring, personvern og sosiale medier og barn. Og denne studien har jeg gjort sammen med mine SIFO-forskerkollegaer, Camilla Knudsen-Steines og Ardi Storm-Mathisen. Og dette prosjektet er gjennomført på oppdrag for Barne- og likestillingsdepartementet. Så. Her ser dere rapporten som nå skal lanseres i løpet av februar. Så i dag skal jeg gi dere noen smakebiter herfra. Og fra studien Markedsføring og personvern i sosiale medier, en flermetodisk undersøkelse med barn som medforskere. I denne studien har vi undersøkt følgende fire spørsmål. Hva slags markedsføring møter barn i sosiale medier? Hvordan forholder barn seg til markedsføringen i sosiale medier? Og hva gjør barn for å ivareta egne personverninteresser? Og hva kan bidra til å øke barns digitale forbrukerkompetanse? Og for å svare på alle disse problemstillingene, så har vi gjennomført fokusgruppediskusjoner, supplert med visuelle metoder hvor barna har vært medforskere for å komme inn i deres digitale verden. Og utvalget i våre fokusgrupper har bestått av 14 tenåringer i alderen 15-16 år,
Og i tillegg har vi gjennomført en landsrepresentativ spørreundersøkelse blant barn i alderen 15-18 år. Ja, og som vi mange har snakket om her i dag, så er det vanskelig for oss voksne å vite hva er det som egentlig skjer inni barnas sosiale medieprofiler. Og det er også vanskelig for oss forskere, myndigheter og alle, fordi det er så... Så vi var jo opptatt av det kommersielle og markedsføringen, som er ekstremt skreddersydd og personlig. Så derfor fant vi ut at i denne studien så må vi samarbeide tett med de unge. Så vi prøvde å utvikle noen nye metoder, sånn at vi kunne komme inn i mobilene deres sammen med barna, og samtidig få deres reaksjoner på markedsføringen som de hadde blitt eksponert for. Så nå skal jeg ta dere med inn i barnas lukkede sosiale medieverden, og vise dere hva vi fant. Så nå kan dere sette dere godt til rette, for nå er dere premierepublikum igjen i dag, på en helt nyklippet film med barn som medforskere. Norske barn bruker internett mer enn de fleste andre barn i Europa. Det samles inn enorme mengder informasjon fra norske barns smarttelefoner. Norske barn er derfor ekstra utsatt for kommersiell utnytting av deres personlige data. Dermed stilles det svært høye krav til norske barns digitale forbrukerkompetanse og norske myndigheters reguleringsansvar. Til tross for at norske barn er på Europatoppen i nettbruk, vet vi svært lite om hva slags markedsføring barna får i sine mobiler. Det er også lite kunnskap om hvordan barn forholder seg til den digitale markedsplassen. I denne studien har vi derfor undersøkt nettopp dette. SIFO har utviklet to nye metoder som studerer barnas digitale hverdag. Med screenshot-metoden ønsket vi å kartlegge markedsføringen de unge fikk på mobilene sine. Vi inviterte 14 ungdommer med hver sin mobiltelefon. Vi ba dem om å ta screenshot av det de oppfattet som markedsføring på de sosiale medierkanalene som de bruker mest. Som Facebook, Snapchat, Instagram og YouTube. Screenshotsene ble sendt til oss. Vi printet så ut alle screenshotsene. Deretter lagde vi en bildeutstilling med screenshotsene. Et rom med bilder fra jentene, og et rom med bilder fra guttene. Jentene og guttene ble invitert tilbake for å se utstillingen med markedsføringen de hadde blitt eksponert for. Ungdommene fikk ikke vite at bildene var delt etter kjønn, for vi ville undersøke om de selv la merke til dette. Med emoji-metoden ønsket vi å få ungdommens reaksjoner og meninger om markedsføringen. Ungdommene fikk utdelt et ark med emoji-klistremerker. Og et ark med kommentarboble-klistremerker. Symboler de kjenner godt fra sosiale medier. Ungdommene fikk i oppgave å uttrykke meningene sine om markedsføringen de hadde blitt eksponert for. De kunne også bruke emojisene for å fortelle oss om hva de synes om markedsføringen de hadde fått i sine mobiler. Og hva fant vi i studien? Jo, vi fant at markedsføringen som barn eksponeres for i sosiale medier er skreddersydd etter deres personlige data, som kjønn, alder, geolokasjon, etnisitet og deres digitale aktiviteter. Aller tydeligst er skreddersømmen på kjønn. For eksempel fant vi at det samme produktet kunne bli markedsført ulikt til gutter og jenter. Denne tannlegingsreklamen fikk jentene. Og denne fikk guttene. Annonsen rettet mot jentene har seksualiserte elementer. Mens annonsen rettet mot guttene er mer produktorientert. Jenter og gutter fikk også markedsføring for svært ulike produkter og tjenester i sosiale medier. Guttene ble eksponert for betydelig mer markedsføring for spill og teknologi. Mens jentene
fikk mer reklame relatert til skjønnhet og kosmetikk. Barna selv reagerte på denne kjønnsdelte markedsføringen. Litt for mange spillreklamer. Helt sykt mye sminkereklamer. Jentene skal være opptatt av utseende og kropp. Mens guttene skal interessere seg for fysisk aktivitet og digital teknologi. Det vil si, den algoritmebaserte markedsføringen opptrer kjønnsdiskriminerende. Mot barnas eget ønske. Våre funn viser også at norske barn følte seg overvåket i sosiale medier. Da ett av barna oppdaget at han hadde fått etnisitetsbasert skreddersydd markedsføring, følte han seg overvåket. Den indiske bryllupsgreia, den overrasket meg mye. Altså, bestemor med jeg er indisk. Hvordan fikk de vite det? For jeg har aldri gått inn på noe indisk relatert på Instagram. Det er litt sånn creepy. Men ja, den informasjonen er overalt. Barn opplever at deres rett til et privatliv blir truet av kommersielle aktører som kontinuerlig samler inn data om deres aktiviteter. Barna betaler dermed dyrt med deres personlige data som valuta. Den skreddersydde markedsføringen opptrer ikke bare diskriminerende i sosiale medier, men også ulovlig. Vår representative spørreundersøkelse blant norske 15- og 16-åringer viser at en høy andel barn har fått reklame for produkter og tjenester som de etter norsk lov skal skjermes for. Nesten 80% av norske 15- og 16-åringer har fått reklame for pengespill eller gambling. Hvert fjerde barn har fått reklame for alkohol. Nesten 50% har fått reklame for plastisk kirurgi eller kosmetiske behandlinger som botox. Barna selv ville helst slippe å få markedsføring for kosmetiske behandlinger som botox og fillers. Hvis vi ofte får sånne reklamer, så vil jeg jo tro at vi begynner å tenke litt mer sånn: oi, nesa mi er ikke bra nok. Den er feil. Kanskje jeg burde gjøre det. Det er dårlig gjort å skape mer kroppspress enn det egentlig trenger å være. En annen utfordring for barn i sosiale medier er markedsføring fra bloggere. Du vet ikke om hun liker den outfiten, at det er derfor hun deler den, eller om den er sponset. Barna oppfatter bloggerne som privatpersoner, og stoler derfor mer på bloggernes anbefalinger enn tradisjonell markedsføring fra store firmaer. De lurer på om bloggerne snakker sant. Barna ønsker råd og tips om hvordan deres digitale spor påvirker markedsføringen de får i sosiale medier. Det er ingen som burde stå der og si akkurat hva ungdommen skal gjøre. Hadde det vært mer som hun der i helsesista, som har den Snapchat-kontoen, hun prater helt sånn fritt og ungdommens språk. Hvis sånne personer hadde pratet mer om det, så tror jeg det kunne påvirket ungdommen til å tenke mer kritisk. Takk. Dette filmen dere nå så var første versjon av Funn-filmen som vi har laget i forbindelse med rapportlansering. Så vi skal, når vi lanserer rapporten, så blir det en oppdatert Funn-film som skal ligge ute på YouTube. Så hvis dere er interessert i, og kanskje ikke husker alle funnene, så kan dere se de der en gang til. Nå til slutt så vil jeg bare oppsummere med 3 poeng. Og som flere har sagt her i dag, så er jo barna over 13 år, de har rett til å være på sosiale medier, og er der mye. Men denne studien viser at det er nødvendig å utvikle verktøy for å beskytte barn bedre mot uønsket overvåkning, påvirkning og diskriminering i deres digitale hverdag. For eksempel så kunne det hjulpet om personverninnstillingene hadde vært forenklende. De er jo vanskelig for alle, så da viser det seg når vi snakker med barna at det er på en måte, de klarer virkelig ikke å forholde seg til dette her, selv om de er interessert i å vite hva dataene deres bruker til. Så det er på en måte, det er jo et stort potensiale. Og vi finner også at barn
trenger å utvikle sin digitale forbrukerkompetanse for å forstå hvordan det datadrevne markedet fungerer. Noe de også kommuniserer til oss i studien, at de er veldig interessert i å lære. Og barna, barna ønsker å lære mer om hvordan den algoritmestyrte digitale markedsplassen fungerer, men som vi hørte avslutningsvis i filmen, de vil lære av noen som snakker deres eget språk. Og det var flere av barna i studien som fortalte at de hadde lært av litt sånn kritiske YouTubere som hadde gjort en challenge, for eksempel, hvor de hadde sjekket om klærne de fikk markedsføring for stemte for deres stil. Og det var sånn type måte å lære på virket det som de syntes var morsommere enn at en lærer skulle fortelle om det. For de var veldig redde for at hvis lærere skulle begynne å moralisere, da, hvis de skulle lære om for mye sosiale medier på skolen, så ja... Og som medforskere i denne studien oppdaget barna selv hvordan deres personlige data blir brukt til overraskende mange former for skreddersydd markedsføring. Sånn som vi så her, så var det en som oppdaget at han hadde fått etnisitetsbasert, noe han ble veldig overrasket over. Så det viser seg at metodene som vi brukte i denne studien gjorde barna mer oppmerksomme på hvordan deres data kunne bli brukt. Metodevideoen dere nettopp så... skal legges ut på YouTube, og vi håper denne tiden fremover kan inspirere og gi innspill til barn, politikkutformere og andre voksne som har lyst til å lage tiltak, gruppearbeid, prosjekter eller undervisningsopplegg for unge og med unge om digital forbrukerkompetanse. Takk for meg. Skal få med deg nok. Tusen takk, Kja. Dette var virkelig forfriskende, vil jeg si, å få presentert forskning på en så levende og billedlig måte, men ikke minst at barn selv har fått lov å være medforskere. Det liker jeg, det uttrykket der, barn som medforskere. Det håper jeg vi får se mer av i fremtiden. Jeg gleder meg til rapporten deres. Tusen takk for at du kom. Tusen takk. Takk. Da blir det sånn at vi skal rigge om litt på scenen her for å avslutte med en panelsamtale, så da kan dere ta 2, maks 3 minutter til en liten beinstrekk. Men vi begynner så fort stolen er på plass. Ja, dere, da er det fint om dere finner plassene deres, så vi får kommet i gang. Det er veldig fint å se at så mange velger å bli til panelsamtalen. Sånn er det ikke alltid. Og jeg tenker at gjestene i panelet trenger jo ingen nærmere introduksjon. Alle har vært her i dag og kommet med på hver sin måte kraftfulle og viktige innspill i debatten om sosiale medier og aldersgrenser og barn. Og jeg tenkte at jeg skulle rett og slett starte med å høre med deg, Simen. Hva er det du tenker kan være de aller største fordelene med at barn bruker sosiale medier? Jeg tenker at øvingen i formater, altså hele det digitale verktøyet, å være fortrolig med det, er noe av det viktige. Og når jeg snakker om det såkalt utenkelige, så handler det om at når man tar i bruk variasjonene som finnes i mulighetene, så får jeg bedre innsikt i kjernen av hva barnet er. Sånn at jeg ser mer av mine elever nå enn jeg gjorde før. Og det bidrar sosiale medier til. Altså ta Snapchat-formatet, altså korte øyeblikksbilder. Når jeg kobler det mot en presentasjon eller mot en lengre tekst, så trenger jeg ikke å sjekke om det er plagiat. Fordi at en elev som klarer å selge inn det engasjementet via korte øyeblikksbilder, er overbevisende nok til at jeg ikke... Da har jeg essensen her i den symbiosen som oppstår mellom en tekst og video, eksempelvis. Sånn at det handler om å gi hver elev en stemme. Og det er lettere når jeg har velfungerende digitale dingser, så klarer jeg å finne en stemme til nesten alle elever i et klar brorpart av timene. Men ikke alltid. Nei. Ser du noen bakdeler ved dette da? Ja, definitivt. Det er en hel haug med ulemper og farer og ting vi skal ta inn over oss. Men liksom, vi løser ikke det ved... Altså, mobilforbud, da, som jo er noe grunn til at jeg sitter her. Hvis mobilen ikke skal brukes, så sier jeg nå bruker vi ikke mobilen, og så putter vi den bort. Altså, jeg trenger ikke en regel for å bekrefte at forrige regel i alt. Så det er jo en del av det handlingsrommet jeg må ha som en autonom og profesjonell lærer. Men det er klart at det er kjempevanskelig, men det er vanskelig for alle samfunnsmedlemmene. Så det er ikke bare vår ungdomsgenerasjon, det gjelder alle som sitter her også, som trenger å øve på dette med... Altså, digitalt vett er bare sunt vett, også analogt. Veldig godt sagt. Jeg sa du var en sitatmaskin. Okay. Det stemmer.
Men Inga, ser du noen opplagte fordeler og bakdeler som ikke allerede har blitt belyst? Nei, jeg tror jeg har brukt ganske mye tid på de risikoene i dag. Jeg tror vi trenger noe mer. Skremme vettet alle. Men og de positive sidene, så klart. Når jeg da, som jeg sa i sted, at barn har god teknisk innsikt i forhold til andre europeiske barn. Klart, det jo kjempebra. Det jo utrolig viktig for hvordan vi som samfunn går videre, men også det enkelte barn. Men det som jeg litt bekymret for, som egentlig du var inne på i ditt innlegg, dette med at vi voksne skal være gode rollemodeller, både på dette med mobilfri zone, hvordan opptrer du på sosiale medier. Og når jeg satt og hørte på deg, så tenkte jeg kom på sosiale medier veldig sent, fordi at jeg hadde en jobb hvor det ikke var helt forenlig. Og jeg fikk jo sjokk over hvordan vi, og nå er jeg fortsatt på 40 pluss, oppfører oss. Altså, hvor mange av oss klarer å legge bort mobilen når dere sitter og lytter her? Hvor mange av dere legger bort mobilen når dere sitter i møter? Og så forventer vi at ungene skal gjøre det i klasserommet. Altså, vi er ingen gode forbilder. Og så ser du disse bildene når sånne damer på min alder legger ut stadig nye sånne bilder av seg selv. Og så svarer venninnene, nydelige du, vakre deg. Og så sånn, og så, så flott. Og så klart at hvordan skal vi da lære barna at de ikke skal være opptatt av hva andre syns om hvordan de ser ut? Så jeg litt sånn, dette må jo bli mer enn barnas problem, men det også de voksnes problem. Mm. Så akkurat der ble jeg litt sånn, jeg tenkte, å hjelp, vi er nok ikke så gode rollemodeller som vi tror vi er på dette området. Nei, og det avslører jo barn og unge ganske raskt, at ikke det er sammenheng mellom liv og lære, og da har det ikke så mye å si hva vi sier, Nei. Så lenge vi gjør noe helt annet. Det er et viktig poeng. Mari? Ja, du er en streng mor, har jeg skjønt, da. Selv? Ja, litt streng og litt ikke vel. Men for å ta det positive først, da. Så er jo en positiv ting, altså, det går jo også an å gjøre mye kreativt ved å bruke sosiale medier. Og min 11-åring og hennes venninne for eksempel, de lager mye film. Og det er veldig uskyldige ting, men det fordrer at de bruker noen kreative evner, og de finner på ting, og de har det morsomt. Og de lærer seg også da hvordan de bruker digitale verktøy. Som ett eksempel, så det er viktig å ikke glemme i denne debatten at det er mye positivt. Og så synes jo jeg at det var veldig tankevekkende å høre det som Thea snakket om i forhold til sin forskning, fordi at vi har kanskje lett for, når vi snakker om det negative, å ta de åpenbare tingene, som for eksempel dette med deling av nakenbilder og så videre, som selvfølgelig er kjempealvorlig, og som det er viktig å være oppmerksom på. Men når man blir utsatt for den type mer eller mindre skjult markedsføring som du snakket om, det er jo ikke så lett å sense. Og kanskje, jeg måtte i hvert fall ta meg litt i det også som mor, at jeg har nok vært mer opptatt av å snakke om andre farer enn akkurat det. Og det er jo også en god grunn til denne 13-årsgrensen i forhold til samtykke. Nemlig dette med personvern og hvordan personlig informasjon brukes. Så det tenker jeg er noe som vi absolutt bør være veldig opptatt av. Mm. Jenny Ane, nå har jo du hørt mange veldig entusiastiske innlegg også for bruk av sosiale medier, og jeg er veldig nysgjerrig på, hva er det du sitter igjen med etter dagen i dag? Nei, jeg sitter igjen med at jeg er den eneste nei-grisen her, som rett og slett syns at vi skal være absolutte og totalt strenge, og det undrer meg litt at det ikke later til å være en samtale man har lyst til å ta, da. Og også fordi at det pekes på liksom de der problematiske sidene som dukker opp, er som du sier, de er veldig synlige, store nakenbilder, spredning, de er nesten fysiske, spektakulære, men sosiale medier er en kamp om vår oppmerksomhet. Og det er det vi går inn der med selv, ikke sant? Mm. Så det er ikke fysisk, det er nesten usynlig. Det er egentlig, det går på sjelen. Og jeg tenker også, er noe av problemet, fordi dere er jo mennesker med en viss makt, da, og makt til å melde ut, er det et problem at det ikke finnes et språk for det? Eller er det bare jeg som er uenig eller mye strengere enn alle andre? Jeg vet ikke, for jeg er uenig. Ja. Også det der med, det er en slags sånn trend i tiden også, da, det der med at man hele tiden skal gå tilbake, ja, men se på deg selv, da er du en god rollemodell. Vet du hva, det er faktisk en forskjell på barn og voksne.
Jeg, for eksempel, jeg har vært utsatt for at de på skolen til sønnen min har hatt språkbrukskampanje, og jeg hører foreldre si sånn, opps, nå må pappa legge 10 kroner på sparegrisen for nå banna pappa. Altså, jeg voksen. Hvis jeg vil banne, så banner jeg, men det betyr ikke at jeg automatisk må la mine barn få lov til å banne, for jeg kan si, nei, vet du hva, du en unge. Jeg vil ikke at du skal banne, det høres teit ut når jeg gjør det, men jeg må bære det selv. Det forskjell. På barn og voksne, selvfølgelig. Jeg sier ikke at man skal gå rundt der og være, liksom, gjøre alt som teit, men vi må ikke glemme det i denne tiden hvor man ligger ganske så nesegrus. Ja. Takk! Det står ut som du holdt på å ta ordet og hadde lyst til å kommentere på dette, Bjørn. Nei, altså, det som slår meg, og det som dette frembringer av følelser i meg, det jo, når jeg sitter og hører på alle som har snakket her, at jeg først og fremst føler meg som en dust. Dere trenger ikke å klappe for det, egentlig. Fordi her er det utrolig mange gode innspill og observasjoner. Og det å sitte og være en representant for datatilsyn som håndhever personvernregelverket, når vi på ene siden hører så gode innlegg og så gode betraktninger som det Ane har, så er det vanskelig å ikke være enig i det du sier. Og når jeg hører dere ungdommen som... Ja, jeg har twittret plansjene deres ut, og de rådene dere gir til myndighetene. La oss bestemme selv, gi oss retningslinjer, gi oss veiledning, men vi kan dette bedre enn dere. Dere kan dette bedre enn meg, helt åpenbart, og det klart at vi må lytte til det dere har å si også. Og det derfor jeg føler meg som en dust, fordi jeg synes det utrolig vanskelig å vite hvordan vi skal gå videre med dette. Og så jeg veldig redd for at dette ender opp med å bli en debatt, og jeg har sett liksom tilløp til det, kanskje litt mer enn tilløp også, til at det blir en debatt om hva som lov og ikke lov, om man skal 13 år, eller 11 år, eller 15 års aldersgrense, for det egentlig ikke det dette handler om. Det kan være et lite hjelpemiddel, hvor man kan gi veiledning til foreldre, kanskje til kloke, gode lærere, som du en representant for. Men det vi trenger jo å få unger til å forstå hvordan de skal opptre på sosiale medier. Og det synes jeg dere beskriver på en så helt fantastisk fin måte. Jeg har brukt det samme uttrykk som deg, uten at jeg på noen måte skal prøve å stjele det, men jeg har jo alltid ment at lærere bør være på sosiale medier. Det bør de skjønne. Hvis ikke, så kan de ikke være gode lærere, selv om jeg ikke en sånn sitatmaskin som deg. Men altså, vi må sette i gang alle disse gode tiltakene for å få ungene til å forstå, og til å klare å... klare seg selv den dagen de står der i et dilemma. Og det jo det livet dreier seg om. Det jo det å være forelder dreier seg om. Det jo at jeg nå har to store barn, og så jeg ikke snakker om det hele tiden, men det så mange andre som har snakket om barna sine, så jeg gjør det, og jeg håper ikke de ser på streaming, for de synes det kjempeflaut når jeg gjør det. Men den lykkeligste dagen i en foreldres liv, det jo når du ser at barna dine klarer å ta kloke beslutninger uten at du har fortalt dem det. At du har klart å få såpass mye vett inn i skallen på dem, frem til de 11, eller 13, eller 15, eller 17, eller 18, og så ser du at dette har faktisk funket, og så klarer de å ta disse kloke beslutningene. Og det dit vi må komme, og det derfor jeg føler meg som en dust, men det derfor også jeg egentlig enig i alt som har blitt sagt, for her det ikke noe svart eller hvitt, eller noe riktig eller galt. Og det siste jeg skal si, vi hører ofte at personvern handler om data. Men personvern handler ikke om data. Personer handler om mennesker. Det det vi har snakket om nå. Vi har snakket om hva dette betyr for mennesker, og ganske små mennesker, og ganske litt større mennesker også. Så personvern og data handler om mennesker. Jeg synes du, Thea, du illustrerte det bedre enn noen gang jeg har sett før. Vi har skrevet rapporter om akkurat det samme, men du dokumenterer jo nettopp at det stor diskriminering mellom kjønn, etnisitet, og så kan vi begynne å snakke om hva slags lån får du? Får du lån eller ikke lån? Hva slags rente får du? Hva slags reklame får du for det ene, for det andre? Det jo sånn data brukes, og derfor så handler det om mennesker og ikke om data. Mari?
Jeg tror det utrolig viktig å ikke bare snakke med barna, men gjøre en del av disse tingene sammen med barna. Og det synes jeg, igjen for å komme tilbake til din forskning, at det var en veldig god illustrasjon på. Fordi at det kan være veldig abstrakt å sitte i sofaen eller ved stuebordet og snakke med barna om personverninnstillinger, og du må ikke gjøre ditt og du må ikke gjøre datt. Men faktisk å sitte sammen med de og se på hva det de får og ikke får, og hvordan man da kan forholde seg til det, tror jeg også gjør at de får en mer altså egen faktisk opplevelse og refleksjon rundt det. Det synes jeg den filmen din var et veldig godt eksempel på. Det jo noe som både foreldre, vi som driver informasjonsarbeid fra myndighetenes side, lærere, ikke sant? Altså bør tenke på i måten vi tilnærmer oss disse problemstillingene på. Da det Inga og Simen og så Ane. Det jeg bekymret for, hvis vi lar debatten bli over eller under 13, det at barn på 13 også barn. Og det jeg etterlyser mer, som jeg håper vi kan ha mer debatt på, å forstå fenomenene. Fordi selv om du har en grense på 13, så kommer en 13-åring til å gjøre ting på nett som skadelig for en. Og vi trenger å vite litt mer om hvorfor gjør barn det de gjør. Altså hvorfor det sånn nå med de siste tallene at barn ikke snakker med voksne om negative ting på nett? Hva det i ungdomskulturen som gjør at vi som voksne ikke en god samtalepartner? Det må vi vitne om, ellers så kan vi ikke gjøre gode tiltak. Og så det slik at ofte det at barn som utsettes for risiko på nett, det noen som mer sårbare enn andre, som det ellers i livet. Og vi trenger å vite, hva det som gjør at noen, eller hvilke faktorer det som gjør at noen barn mer sårbare enn andre? For det synes jeg i hvert fall har sett de som har hatt veldig ubehagelige opplevelser, de har kanskje noen sårbarheter med seg på andre aspekter, helt utenfor nettet, men som førende for hva de opplever. Og det mangler at vi kan ikke nok, og da kan vi heller ikke sette inn de absolutt beste tiltakene heller. Så det derfor jeg litt sånn, ikke bare en diskusjon 13 under 13, for at det de på 13 kommer også til å gjøre ting som skader dem. Ja. Simen? Jeg har veldig mange punkter. Man skal prøve å koke det ned til liksom en sammenheng. Det fint, vi må rekke innom andre også. Jeg tror kanskje hvis stikkordet kan være Mats Sten, den unge mannen som døde for ikke så lenge siden, og som hadde levd et rikt liv på internett, som hans foreldre var uvitende om. Jeg gråt meg i hvert fall gjennom den artiklen, det vet jeg for mange andre som gjorde. Det et veldig godt bilde på strenge foreldre som prøver å hjelpe han til å leve et liv, og så skjønner de ikke at han faktisk lever et ganske rikt liv, som da er veldig lite fysisk, men samtidig kjemperikt. Og i den på en måte brytningen mellom det og da være en på en måte en portvokter som Ane tar til ord for, som jeg synes er viktig, og det å også anerkjenne potensialet som bor der. Altså, anerkjennelse livets bensin. Alle mennesker som sitter her, vi lever på anerkjennelse. Blir vi ikke anerkjent, så vi ulykkelige mennesker. Det gjelder digitalt, og det gjelder analogt. Så forståelsen for at disse klikkene vi får, at det noe vi brenner for, det kjenner jeg veldig godt igjen. Jeg glad når folk anerkjenner innholdet mitt, og jeg glad når jeg kan anerkjenne andre. Samtidig så må vi ikke glemme at vi skal anerkjennes analogt også, at det bedre med en klem i virkeligheten enn på nettet. Det er kjempevanskelig. Jeg jobber hver eneste dag i møte med mine 31 13-åringer om å bleke de 31 lærerettene, både som mennesker, jeg skal gjøre litt bedre utgaver av seg selv, gi dem livsmestring. Kunnskap, dugelighet og holdning til å mestre livene sine, og livet både digitalt og analogt, og de har mye livserfaring før de kommer til meg. Altså en 6-åring som begynner på skolen har med seg livserfaring. Det må jeg anerkjenne. Livet begynner ikke når skolen ferdig. Livet pågår også i skoletiden. Sånn at det og Tone inne på det med dette moralske kompasset. Jeg må korrigere mine elevers moralske kompass, mitt eget moralske kompass, mine barns moralske kompass. Og jeg jo nødt til å skjønne kartet og terrenget, også det digitale, for å kunne være i stand til å korrigere det. Sånn at jeg vet hvor den digitale geografiske Nordpolen faktisk og ikke bare har hørt om den, eller har et forbud mot den, fordi jeg synes den litt skummel. Det var alt, tror jeg. Ane? Ja, det også mange ting jeg litt usikker på hvor jeg skal gå igjen, men bare lyst til å si en ting om begrepet modenhet, da. Eller egentlig om hvor skal aldersgrensen gå, det jo... en filosof i navn Einar Duenger Bøhn hadde et forslag som for litt siden, som dere sikkert fikk med dere, noen her, med 16-årsgrense på smarttelefon.
da slipper du veldig mange av disse problemene, men du kjemper da imot ekstremt sterke krefter I samtiden med både kapitalisme og individualisme, enkeltes frie valg, men jeg synes man skal tenke på det og drøfte det og se hvordan det går med det. Modenhet. Se an barnets modenhet skal man gjøre til enhver tid. Da det en ting man overhodet ikke tar hensyn til, og det de andre. For hvis jeg synes at min datter på 9 veldig moden, en av venninnene hennes absolutt ikke moden, eller foreldrene hennes synes ikke det, eller de strenge og kjipe. Jeg lar min datter få det. Det smitter, det sa også ungdomsekspertene. Hvem vil være på Snapchat hvis ikke alle, eller de fleste andre også det? Man kan fjerne det presset. Men ved at jeg da lar min datter få det, fordi hun så veldig moden, så tar jeg liksom, jeg følger alle ekspertråd. Alle! Men jeg utviser ingen, og dette her et ord man nesten ikke kan bruke I dag. Solidaritet. Upolitisk. Politisk ukorrekt å si høyt. Og I denne sammenheng også upolitisk. Hva med solidaritet? Ja, I den forbindelse. Bjørn Erik, en veldig kjapp kommentar fra deg, for jeg har et siste spørsmål som jeg... Nei, jeg ikke det minste betuttet. Jeg har bare lyst til å plukke opp en tråd som kom opp tidligere her I dag, og det at, vi, at hvor lite vi egentlig forstår. Og det tror jeg har vært inne på alle sammen. For vi forstår jo egentlig... Jeg sitter og hører på dere, jeg tenker at dette jo, dere har jo så mye å bidra med, og det så veldig mye vi kan lære. Og jeg veldig, veldig glad... for å snakke litt sånn politisk, at det kommer et initiativ fra deg, Inga, om at vi må snakke sammen mer om dette. For det har vi gjort før også. Vi har hatt paneler på Arendalsuka, vi har snakket mye med hverandre, ikke sant? Men det var som har kommet ut, masse gode budskap, masse fine ting som har blitt sagt, men det å lage en god strategi, det å ha gjennomtenkte planer for hvordan vi skal gjøre det, lytte til ungdom, lytte til sitatmaskinen, ikke sant? Det er veldig, veldig viktig. Og når jeg hører deg snakke, så tenker jeg at du må jo snakke om boligprisene på Vøyenenga. Ja. For det å kjøpe bolig der og få deg som lærer, det må jo virkelig være noe som drar opp. Takk. Jeg enig I det. Men jeg har lyst til å gå tilbake til Anne før vi avslutter, fordi jeg har tenkt mye på det du har skrevet, og jeg har lest det flere ganger, og så har jeg lurt på hvorfor ble jeg så irritert over noe av det du sier, hvis jeg skal være helt ærlig. Ja, men, og jeg tror den følelsen det nok mange, I hvert fall jeg kjenner, som har kjent på når de har lest det. Og det synes jeg veldig interessant. Jeg tror det også handler om et slags behov for å forsvare min egen bruk. Mm. Og det kunne jeg tenke meg at du men det ja, det er veldig glad for at du tar opp akkurat det, fordi det jo altså, det jo noe folk sier at vi snakker om det på hvert eneste foreldremøte, og I det man reiser seg opp der den forelderen som sier sånn dere sosiale medier kjempeskadelige for barn, og de andre har sluppet sine barn løs på det, så står det jo der en ekstremt irriterende bedreviter og svovelpredikant som sier at det går til helvete med ungen med klassekammeratene. Og det her en prat som jeg vet at liksom den ruller og går på, og det ingen... Kan man ikke få litt hjelp? Ja. Til å fjerne det problemet? Kjør på! For her det jo liksom folk med makt til å snakke høyt til mange til faktisk også gjøre noe. Kan man ikke ta noen kollektive grep? Hvor umoderne det enn måtte være... Men utvis litt grann mot og gjennomføringsvilje. For evnen har man. Det vilje det. Verktøyene finnes. Og det men jeg veldig glad for at du sier det, for man kjempeirriterende og... Ja. Jeg måtte si unnskyld på butikken etterpå til mange. Og si at min sønn får lov å være med din sønn hjem. Hva det betyr for boligprisene på Vålerenga? Det må jo være helt rett I dag. Nei, men jeg veldig glad for at du har vært med oss I dag og utfordret. Jeg kjempeglad for at jeg fikk komme, virkelig, veldig. Fordi vi trenger det, og vi som jobber tett på denne tematikken til daglig,
vi blir kanskje litt nærsynte, og vi har godt av at noen ser dette litt utenifra og utfordrer oss, også på løsningssida. Så jeg håper at du blir invitert med til å gi dine innspill i flere sammenhenger, når løsningene skal lages, og når man også skal se på ikke hvordan bare man kan trygge barn og unge, men hvordan man også kan løfte foreldrene og de voksne, så de blir gode, kompetente voksne i møte med den nye verden. Og der tror jeg du har mange gode innspill å komme med, som vi må ta i betraktning. Det var alt vi rakk for i dag. Jeg skulle gjerne ha hatt en lengre samtale med dere, for det mange spennende perspektiver. Tusen takk til alle for at dere kom, og for at dere bidro. Da skal dere få lov å gå ned, og så skal prosjektgruppa få lov å komme opp veldig kjapt før alle går, så dere skal få anledning til å se hvem som har vært med og sette i stand denne dagen. Men nå må dere være kjappe, for nå er folk utålmodige. Kom, kom. Og jeg mente ikke deg, Anne, jeg mente de som skal opp på scenen. Ja, i prosjektgruppa, ja. Det er viktig. Her er det prosjektgruppa, som jeg også har vært heldig å få være en del av. Dette er Caroline fra UDIR, fortjener en applaus. Og dette er Berit fra Medietilsynet, som har holdt i veldig mye rundt dette arrangementet. Og så er det Guro fra Datatilsynet. Og så er det da selveste prosjektlederen Thomas Hepse, som har også vært med å samle trådene og sørge for at vi har fått en så innholdsrik og god dag. Og tusen takk for at dere har bidratt, og for at vi i UNICEF også har fått lov å være med på dette. Vi håper det blir en tradisjon i fremtiden. Og så vil jeg bare si at det er et nytt arrangement oppe i andre etasje, nå 12:30, som det absolutt er verdt å få med seg, for det er mange her som er i målgruppen også for det arrangementet. IKT Norge, Kidsa Koder og Sopra Steria lanserer nemlig i dag et nytt prosjekt kalt «Er du sikker?». Og det er et prosjekt som skal hjelpe 10-13-åringer å ta bedre og tryggere valg på nettet, uten at man retter en pekefinger. Og det gleder jeg meg til å bli med opp og ta del i og få presentert nå 12:30 oppe i andre etasje. Takk for en fin dag, alle sammen.